Barns tidlige samspill med sine foreldre betyr mye for deres utvikling og evne til å knytte seg til andre mennesker. For de fleste barn så starter dette samspillet umiddelbart etter fødsel, men ikke for internasjonalt adopterte barn. De fleste av disse barna kommer til Norge etter spedbarnstiden. Vi har studert kvaliteten på samspillet mellom mor og barn ved 2 års alder i adoptiv og biologiske familier, og fant at adoptivmødre møtte barnas reaksjoner på en like god og sensitiv måte som biologiske mødre. Men vi fant noen viktige forskjeller. Adoptivmødrene smilte sjeldnere til barnet, roste barnet i mindre grad og ga lite uttrykk for entusiasme, og var mindre fysisk nær barnet enn de biologiske mødrene. Dette kan være tegn på at adoptivmødrene var mer usikre i samspillet fordi de kjenner barna sine dårligere. På bakgrunn av vår forskning anbefaler jeg sterkt at innsatsen til adoptivfamilier styrkes den første tiden etter at barnet er adoptert, slik at foreldrene får veiledning og støtte. Dette vil kunne styrke tilknytningen mellom mor og barn, og man vil også kunne fange opp barn som strever og sette inn adekvat tiltak tidlig.